Yes, da jeg her nå sitter jeg i bilen på flyplassen i Bergen og skal kjøre inn til sentrum og hente resten av teamet. Så skal vi kjøre til Stord og ha møter denne helgen her. Jeg har store forventninger til hva Gud skal gjøre. Det blir bra, det blir artig. Treffe nye mennesker og bare spre Guds kjærlighet. Men vi vet ikke helt hva som skjer, men vi vet at Gud er med og vi kjenner oss giret. Gud er så i sinnssykt godt humør, og det har vært så utrolig sterkt her på Stord nå på fredag, 24. mars. Vi har sett mirakler og tegn under og helbredelser, vil jeg si. I hvert fall i forhold til forkynnelsen i dag, og vi bare føler at ting skal forløses. Forbundet har vært bra, veldig fint å være på ambassaden igjen, og vi gleder oss til det Gud skal gjøre i helga. Her er vi på team, her med Tonja, Elisabeth og Oliane, og så kommer Martin nå i morgen. Så det blir helt konge, så vi bare gleder oss til det Gud skal gjøre. Nå på lørdag så skal vi ha møter hele dagen, og forløs Gud, jeg tror vi skal ha 3 møter. Så bare Gud hjelper meg, men jeg tror det skal gå veldig bra. Så jeg er spent på det, jeg er glad for det, og kjenner at det her er gledelig å være her. Det er godt å være her, jeg føler at Gud skal gjøre veldig mye bra. Så det her er bra, så jeg må være stille, det er ganske sent på kvelden. Jeg må ta hensyn. Gud er god, vært så bra. Hei, hei. Hvordan har helgen vært for deg? Det var en kjempehelg. Ja. Har det vært noe ekstraordinært som har skjedd? Ja, det har det skjedd. Ja, Guds kraft for det og... Yes. Amen, tusen takk. Hyggelig. Hvordan har du hatt det nå i helga? Jeg har hatt det kjempeflott. Det har vært skikkelig makshelg. Og masse flotte folk. Ja. Som vi gleder oss til å se hvordan de kommer til å fungere i fortsettelsen. Herlig. Tonja. Hei. Hva heter du? Det er Tonje. Hvordan har helga vært? Det har vært fint. Jeg kjenner at jeg har blitt satt fri fra inni meg frykt, så det er kjekt. Ja, kom an. Så bra. Ja, ikke det er fint. Ja. Fantastisk. Hei. Jeg skal si hva jeg heter. Jeg heter Elisabeth. Ja. Ja, det har vært veldig bra. Ja, det er kjekt å bare få være med og ja, undervise. Og, ja, det er veldig, veldig gøy å få bare dele det du selv er ja, bærer av og bare aktivere andre folk. Og, ja, det er veldig, veldig bra. Ja, gleder meg til neste gang. Kom an. Det var kjempekjekt å være med disse fantastiske menneskene. Det var kjempebra. Ja, veldig bra. Det har vært amazing på alle måter. Veldig takknemlig. Ja, da er vi på siste dag på den store høytiden. Nytt liv siden konferanse i 2017. Det har vært en fantastisk konferanse. Det har vært, allerede før møtene begynte, så begynte Guds ånd å virke på mennesker inne i salen her. Og vi har hatt det veldig bra, veldig bra. Veldig sterkt å ha med Daniel her og teamet. Og de fra Ålesundskanten, Kari og Hans Petter Ture. Alt har fungert så bra og godt sammen. Så jeg tror mennesker har blitt berørt her. Og jeg tror Guds rike skal gå fram etter dette også. Det er en inspirasjon som har vært her, og Guds ånd har vært her, og det virker på folk. Og folk har ryddet i toppetasjen og i hjertet sitt, og jeg tror Jesus har fått stor plass i manges hjerte nå. Det er jeg helt sikkert. Daniel her, og nå skal vi snart ut på gata. Dette har hatt møte. Det har vært veldig kult. Delt mye om det å gå ut på gaten og be for folk, og forløse Guds rike. Så det trenger vi å gjøre. Så nå skal vi ta med folk ut på team. Folk her i menigheten som er her, som dere ser. Ja. Skal vi ta deg med? Tonje skal være med. Jeg føler det som bra. Ja, jeg er glad. Lene. Ja.
Elisabeth. Ja. Øystein. Hei, hei. Amen. Yes, så vi ser frem mot det her og bare færre ut og be for folk og spre Guds rike. Så det lørdag, 25. mars, tror jeg. Og Gud er i godt humør, og så litt regn det ute. Det er jo litt nedtur, men det er jo tross alt opp med Bergen, så det er ikke så mye å gjøre med det. Men ja, vi overlevde. Yes, flere kommentarer. Ser Guds regn? Ja, kommer ned over stod. Amen. Ja, stod skal se Guds herlighet manifesteres i dag. Amen. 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 Glory. Glory. Ja, veldig spent på hva Gud skal gjøre i dag. Ja. Yes. Yes. Herlig. Ja, det har det gjort. Vi har blitt avvist ganske mange ganger, men vi har bedt for ganske mange folk også, så det er kjekt. Mm. Ja. Det var blant annet en gammel frelsesarmeddame som, som vi traff på. Og hun var frelst og sånne ting, men hun hadde smerter og plager, og hun bare lengtet etter fred på innsida, for hun kjente det at i og med at hun var gammel, og i og med at hun var liksom, så hadde hun mye frykt. Så hun ble så velsignet, og hun sto der og gråt, ja. Og vi ba for henne, og det var så nydelig. Ja, ja. Så det var fint. Så vi bedt for, jeg vil fortelle om det som skjedde på Euronics, var det vi kom til. Ja. Skal vi fortelle det? Ja, ja, vi fikk be for en jente som hadde skuldersmerter, og hun var veldig åpen da. Og, ja, så var han som sto ved siden av da, han... trodde jo han også da, men han trodde ikke på at Jesus kunne helbrede. Men vi fikk lov til å be for henne, og vi fikk lov til å gi henne et kort for menigheten. Inviterer henne på møte, tror jeg, ja. Men sendte det med at vi måtte gå derifra da, men ja, det var veldig kjekt. Veldig bra. Han butikksjefen var ikke så veldig viss. Ja, nei. Vi var vel, så vi måtte gå.